Elias fra Elias Video Production her. Da er det på tide å dra på å være publikum på Beat for Beat igjen. Jeg har vært publikum på Beat for Beat to ganger før. En gang i 2005. Det har jeg ikke filmet. Da var jeg såpass liten, da var jeg satt der og var publikum. Og skjønte ikke hverken hvordan TV-produksjonen eller TV-programmet ble til i det hele tatt. Jeg visste ikke noe om det, jeg bare satt og så på. Og så egentlig på kameraene, og var veldig interessert i kameraene, særlig kamerakran. Og så har jeg vært på Bit for Bit en gang til, da kunne jeg veldig mye om TV-produksjon, det var mens jeg gikk på Danvik. Og da filmet jeg, du kan se på YouTube-kanalen min, er det en video fra siste gang jeg var på Bit for Bit. Men nå har vi bestilt billetter til Bit for Bit igjen. Og jeg håper at Atte Pettersen er en ny programleder, og han fortjener et eget studio, og ikke det samme som Ivar Dyrhaug hadde. Grunnen til at han hadde det samme studio sist, var jo fordi at den siste Ivar Dyrhaug-sesongen og første Atle Pettersen-sesongen ble spilt inn samtidig i løpet av en eller to uker bare. Men nå er det en ny sesong, og da fortjener Atle Pettersen et nytt studio. Jeg håper at han har et nytt studio. Hvis han ikke har et nytt studio, eller et eget studio, så blir jeg skuffet altså. Så da skal vi dra på Bit for Bit i morgen, som er innspilling. Og jeg håper at han har fått nytt studio. Jeg vet ikke, så jeg er veldig spent. Men nå skal jeg rett i seng, og så er det Bit for Bit i morgen. Nå skal jeg snart på Bit for Bit. Om bare få timer nå, så blir jeg hentet her, og så kjører vi til Bit for Bit. Hva er publikum der? Jeg gleder meg skikkelig til, så nå skal jeg bare gå og dusje, og så skal jeg dra til Bit for Bit. Er det bare få timer til? Fokuskonserten som jeg var på var jo større å være på, men jeg er så stor fan av Bit for Bit, så det å være på Bit for Bit er også ganske stort. Jeg gleder meg veldig til det. Nå er vi på vei til Oslo og skal se på Bit for Bit. Nå er vi i bilen, og så kjører jeg innover. Og faktisk så har jeg... Det er en annen fyr som også er like stor fan av Bit for Bit som meg, som jeg har skrevet på Facebook mange ganger og sånn, og jeg har skrevet at jeg skulle på Bit for Bit i dag, og han bestilte seg også billetter, så han skal på samme innspilling som oss, så da skal jeg hilse på han. Hans Smedsrud heter han, for jeg håper jeg ikke uttaler feil. Jeg synes jo det at Atle Pettersen fortjener et eget nytt studio, men det ser ikke ut som at han skal ha et nytt studio, han skal ha det samme studio som han stod i forrige sesong, eller var i forrige sesong, og Ivar Dyrhaug har vært i siden 2013. Det synes jeg er litt dårlig. Han fortjener et eget nytt studio som ikke Ivar Dyrhaug har stått i tidligere. Men det kan hende at jeg har blitt lurt også, da. Så jeg vet jo egentlig ingenting, men det ser ut som at det er det samme studio igjen, men det synes jeg er litt dårlig. Det er greit? Jo da. Har du tatt iPaden din? Vent da, jeg må ha belte på. Hallo? NRK er der! Nå er det start bit for bit! Ja! Nå er det start bit for bit! NRK bil.
Og du sa at jeg skulle ta bilde med NRK-bilen, men det er jo masse NRK-biler på jobben min. Nei, NRK! NRK! Å, det bygget der, det kjenner jeg igjen fra Team Antonsen. De har brukt det på den nederlenderen, den der nederlandske Kristoffer Schau. Nå har vi bestilt pizza, jeg spiste pølsestand, nå skal jeg spise igjen. Før, bit for bit. Etterpå. Å, jeg gleder meg til det. Hvor skal du spise pizza, Elias? I bilen. Publikumsinngangen bit for bit her oppe. Jeg har med bilde. Håper ikke de misforstår at de tror de skal få det. Jeg har bare en med meg. Kan bare vise. Så, jeg er så spent. Tenk om vi kommer til feil programmet. Ja, da får vi kjøre hjem igjen. Jeg er stengt her. Foreløpig. Er vi tidlig ute? Jeg er til ute. Er dere klare, jenter? Nå er vi klare. En annen bit for bit fan. Ja. Hva heter han for noe? Hans. Hans. Smedsrud. Smedsrud. Jeg får se om vi finner han da. Du tror han er inne? Jeg tror det var han som kom inn og gikk ut. Det var Hans. Ja. Bit for bit igjen. Oi, jeg trodde døren lukket det. Hvor skal vi sitte? Ja, det er samme. Her satt jeg sist. Jeg satt her sist. Kan vi ikke sitte der? Han sitter der. Ja, det er bare de der, tenker jeg. Vi sitter der. Vi sitter tilbake her. Ja, må du ta. Vi sitter også der. Jeg synes det virker litt lysere her enn siste gang jeg var her. Det kommer 8 stykker her. Ja, må vi gå et annet sted da? Ja, jeg mener med at han står igjen nede. Ja, han står igjen nede. Men han trenger ikke all den plassen da. Det er ikke så mange av de større høyene. Kan vi ikke, Anna? Det bor jeg. Publikum, velkommen til Bit for Bit. Jeg er veldig forkjørt av deg, men jeg er så vanlig glad for å se dere. Hvor mange ser på Bit for Bit? Yeah, det er veldig bra. Og så har det blitt mye med stas med ny programleder. Det som er litt av greia, publikum, det skal jeg si med en gang. I dette studio vi er nå, så filmer vi rundt i hele studio, så det er egentlig helt umulig for meg. Hvis noen har vært og sett inn jobb før, så er det å styre applauser og sånt, det er ikke noen som vet det. Men klur at det får jeg, det er veldig vanskelig med å gjøre det her, så jeg kommer til å være bak der. Men jeg er usedvanlig avhengig av å ha dere med meg for å ha meg i øyekroken. Er dere med på det i dag? Ja! Vi kan plystre her, 1, 2, 3. Bra! Da plystrer vi. Vi trenger masse jubel og plystring. Og gjør jeg sånn, så klapp på alt det dere kan. Vi hører hva gjerne dere kan bli noe til etter 3. Alt dere kan, noe som fester vil lyd på dere. 1, 2, 3, og det er jubel! Ja!
for at dere vil bruke søndags ettermiddagen her hos oss. Vi skal gi dere god underholdning, god musikk, og vi har jo selvfølgelig fire vakre, vakre artister. Vi har Mathias Hilmar Iversen. Og vi har Malin Pettersen. Marit Andersen. Selvfølgelig har noen pianister her også, mine damer og herrer. Ta godt imot Lars Andreas Aspesæter og Trond Nageldal! Ja, det var
begynner rett på låta når vi får vær så god her, ja. Ja, så nå får jeg kamera her. Nå spiller jeg riktig. Ja. Litt langt. Det var langt. Jeg synes det var kjempe. Se der, ja. Trond Lien, kapellmesteren i Bit for Bit-bandet. Oi, nå må passe på å sjekke tvinne kapp. Nå skal vi kjøre hjem igjen. Endelig, nei. Men ja, det var kjempe. Og det som litt morsomt, at denne uka her, i løpet av den samme uka jeg har vært på Bit for Bit nå, og i fjor, så cirka på akkurat samme periode som nå, så var jeg på Bit for Bit igjen. Eller da også. Akkurat samme tidspunkt i fjor. Så det akkurat det år siden jeg var på Bit for Bit sist. Det ble spilt inn cirka samtidig. Det ikke så... fordi det ble spilt inn på den tiden her av året. Ja, vi pleier ofte å spille en Bit for Bit episode i løpet av sommerferien også. Som skal sendes på høsten. Men når de... Når de spiller inn i sommerferien, så betyr det at de spiller inn mange flere episoder som skal gå utover hele høsten, helt fra skolestartperiode, og helt fram til jul. Men nå, så var det sånn, nå er det sånn at de spiller inn midt i høsten, så det bare er få episoder som sendes i løpet av sesongen. Fra nå av og fram til jul. Så det er litt færre episoder enn før. Nå skal vi på vei hjem, så nå begynner vi å kjøre! Nå er jeg direkte. Direkte på Face. For dere som lurer på hvor vi har vært, nå må jeg si. Nå er vi på vei hjem til Fredrikstad, for nå har vi vært i Oslo på vært publikum på Beat for Beat-innspilling. Det er det vi har vært i dag. Erik Anti, bassisten i Beat for Beat, selvfølgelig med. Og så har vi nettopp vært på Beat for Beat nå. Det var morsomt. Ja, showet var bra, men det var veldig mye treg musikk. Rolig musikk. Det var litt dårlig, synes jeg. Nå fikk jeg melding fra Erik Anti, bassisten i Bit for Bit her. God tur, vi må gjøre neste.